God dag, god dag, og velkommen til en ny episode av Jakten på julestemningen. Med oss i studio i dag har vi FreeX-eleven, som alltid har et smil rundt munnen, nemlig Øyvind Evenstad. Velkommen til oss. Tusen takk, Herre. Ja. Du, skal begynne med et veldig lett spørsmål. Ja. Hva gir deg julestemning? Det som gir meg julestemning, det vel snø på bakken, julemusikk, og ikke minst julebrus. Julebrus, ja. Ja, for du gikk jo Sjufjellsturen i Bergen med linja di. Stemmer det. Og drakk, hvor mye brus var det? Det var jo ei flaske på hver topp. Ja, en sånn stor flaske eller liter? Ei og halv liter flaske, ja. Ja, på hver topp. På hver topp. Det 20 flasker? Ja, det ble litt over 10 liter da. Ja. Vi har et bilde her av deg som står med alle panteflaskene. Det ble mye brus. Det ble mye brus, ja. Hvordan var turen både generelt og brusmessig? Den startet jo ganske tungt da, i sekken, ja. For det var jo 10 ekstra kilo i sekken, ja. Og vi begynte i mørket, ja. Og så ble det bare lettere og lettere utover egentlig. Ja? Ja, det var det. Da du gikk og rapte hele veien og var full i magen av... Jeg skulle kanskje tro det da. Ja. Men jeg kjøpte jo billig brus, og det er kanskje ikke beste kvaliteten på. Nei. Så når jeg var halvveis i flaska, så var det jo ingen kultur igjen. Så det var jo som å drikke saft siste. Ja, det kan jeg tro på. Du, litt videre til dette med julebrus. Ja. Det er veldig kontroversielt, men hvor tid popper du liksom den første julebrusen? Hva dato, sånn cirka? Vanligvis så pleier jeg å holde meg til etter desember har begynt. Ja. Men det er ikke sånn at jeg er sånn super nazi på det da. Nei. Det går fint om noen gir meg en brus før i desember og sikker nedtak til den. Og så, det er veldig viktig å spørre med det. Har du en julebruspreferanse? Merke? Har det. Ja. Jeg er veldig glad i Dahls. Ja. Ganske hjemmekjær på den. Ja da. Ja, men det er så godt ut. Vi har testet litt dette med julebrus her. Vi har sendt ut Konstanze, Emeline og Sara for å sjekke litt stemningen på julebrusen. Ta en titt på dette. Tusen takk, Are. Vi står her direkte inn fra Nordhordland-Polen, hvor vi skal kåre verdens beste julebrus. Jeg er Emeline. Jeg er Sara. Og jeg er Konstanze. Og vi er de tre små alvene. Nå skal vi få inn 5 små, slemme barn til å kåre verdens beste julebrus. Her på Norges største folkehøyskole. Men før vi starter må vi spørre, har du en favoritt julebrus? Det må bli Max sin røde. Jeg er ikke noen sånn stor julebrusmann, men jeg tror det er Grans. Jeg er i hvert fall mer på rød julebrus enn brun. Hansa. CB, julebrus, åpenbart. Nei, nå har jeg aldri smakt julebrus, så jeg kan ikke svare på det. En julebrus-virgin, altså. Det har ikke jeg møtt før, tror jeg. Men nei, før dere får ta på bindet, så du ikke ser fargen. Her er nummer 1. Nei, det smakte ikke julebrus. Det smakte litt jordbærbrus med lite smak, altså. Nummer 2. Det var ikke helt julebrus etter min smak. Det smakte helt likt. Nummer 1 må jeg si var bedre. Ok. Det smakte også julebrus. Nummer 3. Ok, det her føltes rart ut. Det var veldig lik toen. Ja, dine var ekkel, ass. Fy søren. At noen drikker dine, det var ikke helt sjukt. Det var litt bedre igjen. Det smakte brun julebrus, må jeg si til andre. Da kommer nummer 4. Synes det er ikke. Nei, uff. Gina, det var ekkel. Det er lite forskjell mellom dem, må jeg si. Har du noen favoritter hittil? Det er fortsatt én som er best. Ok, her nummer 5. Oi, den var rar. Hadde litt sånn julesmak, i hvert fall. Ja, den var ikke god. Wow!
What? Den var ekkel. Er dette julebrus? Ja. Æsj, ass. Den kan jeg ikke drikke opp. Den var ikke god. Smakte litt kull. Den var veldig annerledes. God annerledes? Nei. Dårlig annerledes. Det er nummer 6. Ja, den var god. Litt kull smak i den også. Ja. Nå er det nummer 7. Ja, den med var veldig god. Jeg tror det er den julebrusen alle snakker om. Så det siste, nummer 8. Ja, ok. Den var enda litt bedre igjen. Ja, den med var veldig god. Det var så mange gode. Ja, så hvilke var best? Jeg synes veldig mange av dem var like, i hvert fall de første. Så det må kanskje bli en av de siste, men jeg vet ikke. Nummer 5, den var shit. De var alle veldig like. Ja. Utenom den ene som var litt verre. 8 er best. Og de, ja. Kanskje 7 eller 8? 8 kanskje? Ja, jeg vet ikke. Nummer 8 var Ringnes. Ja. Jeg hadde håpet om at det var CB, men ingen av dere har hørt om han en gang, så, ja. Det må nok være en som jeg synes var best. Nei, jeg synes jo en er best, men det kan jo være, det er jo alltid den første slurken som er best, så... Ja, godt poeng. Nummer 1, det er Solo Super. Er det det? Mm-hmm. Oi, det er flaut. Jeg likte nummer 2 best, tror jeg. Nummer 2. Vil du smake den igjen? Ok, ja, jeg må bare være sikker. Nei, jeg vet ikke, jeg bytter til nummer 6. Nummer 6? Ja, nummer 6. Nummer 6 er Hansa! Ja, da har vi kommet frem til at resultatet av denne rankingen ble 8. Ringnes! Woo! Ja, har dere noen personlige favoritter dere da? Ja, jeg synes 5 var den beste. Ja, jeg er veldig enig. Den har liksom en egen lukt og en egen smak. Ja, jeg må si meg enig i den. Det er noe helt spesielt med nummer 5. Hva er favorittjulebrusen deres? CB-julebrus. Rødgrans julebrus. Det må bli Hamar. Hva er din favoritt julebrus? Oi. Oskar Sylte sin julebrus. Rød. Hamar. Oi. Jeg vet ikke hva det heter. Hvordan ser den ut? Kan du beskrive den? Jeg tror det er Berentsens. Den er Stavanger julebrus. Veldig god. Rød. Hei, velkommen til luke 3. Vi er klare for å åpne luke 3. Woohoo! Ja. Oi, en sjokolade. Oi. Det ser ut som en snømann. Ja. Kan jeg få hjelp til å bygge? Nå skjer det. Wow! Okay. Tusen takk alle sammen for luke 3. Vi er tilbake i morgen med luke 4. Ja, det var jo en interessant test da der. Øyvind, er du enig i svaret? Ringnes, er det yay or nay? Litt usikker på om jeg kan si meg enig uten å ha prøvd
Ringnes da. Ja. Så jeg må nesten prøve den. Så det blir, blir Ringnes på handlelister til jul i år? Ja. Ja. Men skal ikke avskrive Dahlsen altså. Nei, Dahlsen må du få deg. Personlig drikker jeg selv Pepsi Max mest. Men vurderer nesten å prøve den Ringnesen altså. Så du skal prøve Dahlsen altså? Dahlsen, ja. Ja, jeg synes det. Kanskje. Men da var alt vi hadde for i dag. Tusen takk, Evin, for at du stilte et intervju. Takk for at jeg fikk komme. Yes, og så snakkes vi i morgen for en ny episode av Jakten på julestemninger. Takk for oss. Nesten hele Norge tror at det bare finnes to typer julebrus. Rød eller brun. Alle tar feil. Den grumsete julebrusen som har en flott oransje farge bør bli enorm. Det er bare oss telemarkinger som virkelig har forstått hva en julebrus skal smake. Nei til rød og tam fruktbrus, og nei til dvassen eventyrbrus. Jul, det er klementiner. Klementiner er jul. Derfor skal julebrusen smake klementin. Min sak det er at den grumsete julebrusen skal nå ut i alle butikkhyller i hele Norge. Nei til brun og fjomsete. Nei til rød og klumsete. Og ja til oransje og grumsete.